flau. Og det er jo strengt tatt ikke en nyhet, Gudbrandsdalen, for det er flaum hver eneste vår og hver eneste høst. Og jeg kan godt beklage til dere som mistet huset, men noen må også si fra. For nå har det gått for langt, det er noen som har dritig på tilhengerfestet, og jeg skal snakke direkte til Gudbrandsdalen nå. Må dere bo så nærme elva? Dere er ikke bevere. Og jeg snakker til alle som bor i Sjåk, Lom, Ohta, Bismo og Vinstry, og alle de stedene hvor elva er liksom inne på kjøpesenteret. Bare, åh, det er så bløkt på gulvet. Her er det noen som må. Og så, husa deres forsvinner jo hvert eneste år. Nedover dalen ender oppe. Det er derfor det er så mye hus nede på Hafslundsøy i Sarsborg. Det er jo bare hus fra Gudbrandsdalen som har kommet med flommen. Altså, må du bo helt ned til Laugen? Og hver gang du får forsikringspengene for det gamle huset, nei, alltid unnskyld med egen brygge. Din jævla idiot. Jeg klarer ikke helt synd på dere, for det er litt som å bosette seg på kanten av et stup og så klage over høydeskrekk etterpå. Det er faen med det flom hvert år. Og så må dere begynne å prate så folk forstår dere. For nå høres det ut som alle i Gudbrandsdalen har vært hos tannlegen og fått bedøvelse i kjeften. For når dere prater, så klarer ikke under kjæven å henge med. Det blir jo for mye luft i kjeften og hølet. Gudbrandsdalen, ta dere sammen!